Senterungdommen mener dagens kommuner leverer gode tjenester til folk, og at det finnes veldig få faglige argument for kommunesammenslåing. Regjeringen vil presse kommunene til å slå seg sammen, og det er vi sterkt imot. Jeg er imot kommunesammenslåing, fordi jeg tror det kommer til å føre til sentralisering. Vi i Sandnes kommune liker mange innbyggere som Finnmark fylke. Vi er store nok. For meg handler lokaldemokrati om nærhet mellom de som styrer og innbyggerne i kommunen. Jeg vil ha gode tjenester der jeg bor, derfor stemmer jeg nei til kommunesammenslåing. De neste vekene vil det være folkeavstemning rundt om i kommunene. Der er også 16 unger lov å stemme. Bruk stemmeretten!